Morgen. Da det dags for laksefisken. Jeg har akkurat vært i Sveits, i Zürich, på konsert, som var under åpninga, den første. Og i dag, eller nå det den andre, eller tredje nå, flyet landet klokka 10 på kvelden. Og da var det bare å kjøre rett hjem, pakke om bilen. Nå klokka 10:30. Nå jeg på vei oppover til mitt lakseparadis. Så får vi se hvordan det går denne gangen. Skal først dra til Surna, Brekkøya, nærmere bestemt. Være der i 4-5 dager, før turen går videre ned til Orkla. Der blir vi værende sånn cirka uke. Så det blir spennende å se. Jeg gleder meg i hvert fall kjempemasse. Hatt skjelva siden desember. Ikke gjort noe annet enn å se på fiskeutstyr, kjøpe fiskeutstyr og prøve å lære meg noen nye ting. Så da sier jeg bare lykke til til meg. 5-6 timer kjøring. Drar fra Havheim cirka. Da stoppe og fylle opp bilen, få med noe mat, og så det bare strake veien. Ja, hva syns vi om dette da, gutter? Sier ingenting, vet du. Nei, fin elv. Ja. Bekk. Skal du filme litt, kanskje fisken hopper. Kanskje det er litt. Ja, nå sitter vi i sofaen her, ser på filmklipp fra det vi har opplevd. Det regner litt på taket her, sitter i spikerteltet og elva i bakgrunnen. Venter på at den skal stige. Venter på mye vann. Mye vann. Så, og selvfølgelig fisk. Vi må få fisk. Ellers så blir det trist. Men håpet ikke oppe ute enda. Nå skal det regne mye i morgen. Så vi får satse på at elva stiger og får litt farve. Så får vi ta den da.
Dagens fangst, det her. iPhone 13. Ja, da var den på tur igjen da. Etter 4 dager i Surna, ingen laks. Ikke sett en laks. Sett noen sjøørret, brunørret. Litt en ørret selv faktisk. Men planen var jo å sette den ut, for det er jo det man må. Den hadde kroken langt ned i gjelda. Så måtte vi dessverre ta den. Han blødde noe så jævlig. Så den ga jeg bort til husverten. Remi. Så da får den sette kursen videre til neste elv. Da er det Orkla sin tur. Får vi se da. Surna på 7 dager nå, så er det tatt 1 laks på hele elva. Noe som er rett og slett ræva. Men i Orkla, der lover det litt bedre. Det er i hvert fall tatt sist jeg sjekket på elveguiden, så var det tatt 7 fisk i dag. Så da får vi se da, hvordan det går. Da får jeg kjøre videre, så prates vi senere. Ja, da har den vært i Orkla i noen timer. Det virker ganske dødt her også. Men vi får se. Se hva det bringer. Det blir noe fisk, eller får det i hvert fall en tur. Men ikke noe da. Nå skal jeg inn. Hytta, hente litt påfyll. Ta kanskje en øl, kose meg litt med de andre gutta. Og så får se om jeg kanskje fisker litt til. Så er det en dag i morgen. Begynner å bli litt lei av å stå og denge. Denge sluk. Eller alt mulig rørt. Denge. Ikke kjenne en dritt. Ja. Sånn er det å være på laksefiske. Men vi hørs. Ja, da var det dag 8. Ny dag og mer regn. Det er bra. Da stiger elva, da går laksen. Ja, vi får se da. Det er ingen som har kjent noe her enda. Jeg tror ikke den er så diger, men.
Hæ? Har du den? Woo! Hæ? Har du sjøørret? Takk. Ja, da har han fått tatt en sjøørret for første gang. Og på flue. Jeg startet med fluefisking for en uke siden. Så det er jo kjempemoro. Tok man 9 kilo, 67 cm lang. Så da er det tatt en liten hvil i huset bak her. Så nå ble jeg så gira, så nå er det bare å kaste seg ut i elva igjen. Så se om man skal bruke flue eller sluk denne gangen da. Må da prøve å få en laks også, ikke bare ørret. Fått 3 ørretter hittil. Oi! Dæven, hvis det går an å fiske her nå. Elva har steget mye. Jævlig mye. Oi, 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 oi. Se på dette da. Ja, nå kommer det tømmerslokker nedover og... Spørs om dette er fiskbart. Oi. Opp. I rakkeren. Vi får se. Se på dette her. Nå er det mye vann. Nå er det for mye vann. Det har vært en jordskred eller noe. Nei, skal den i seg? Odd Garnbrukart. På den hesten. Har du sakke? Ja, da er det siste kvelden. Klokka er nå 11. Alle andre har gått opp igjen. Jeg sitter her og ser på elva. Det er litt bålpannekos. Har satt på litt kaffe. Så blir det å sitte her og kose seg litt. Håpe at det skjer noe i elva. Men ja, det skal mye til.
Nå har jeg fisket i 11 dager eller noe i strekk. Ikke mye rope hurra for. En brunørret, noe sjøørret. Kom til lite elv. Dårlig åpning, egentlig overalt, spør du meg. Og etter et par dager begynte å regne som tusen og flom. I dag har vi egentlig bare sittet og sett på at elva har gått ned 200 kubikk hittil. Ikke tegn til noe liv ut der. Men vi får se. Satser på at den kanskje får tatt en laks snart. Nesten så jeg håper at det er etter klokka 12. Da kommer jeg til å pakke pikkpakket mitt og dra hjem. Dra hjem til sønnen min og kjæringa. Begynner å savne dem litt nå. Men skal nok tilbake igjen. Hit også. Bare følge med på elgguiden og se om det blir noe action. Da får vi. Ja, da var turen over for denne gang, og kursen er satt hjemover. Så har jeg hatt cirka en halv uke med rett og slett bare kos. Lite med fisk, ræva åpning egentlig, men jeg fikk min første ørret på flue. Var 2,9 kilo. Det var jo kjempemoro. Jeg startet jo med fluefiske forrige uke faktisk. Vært på et lite kurs på en snau time, bare for å lære meg basic. Og jeg kjenner jeg begynner å få det til litt nå. Litt grann. Det er nok mye igjen å lære, men det går i hvert fall riktig veien når den får en fisk. Det har vært en kjempefin tur. Masse god mat, godt å drikke, fiskeprat og kos og bål, kaffe, bål. Ja. Det er storkost, altså. Jeg skal helt ærlig innrømme å si at jeg har vært mye frustrert. Irritert for at det ikke har vært noe særlig action i elva. Men sånn er laksefiske. Du må ha tålmodighet. Det går langt mellom hver fisk. Det er fælt å si det, men akkurat nå så er jeg litt glad for at det skjer nå. Nå er jeg så sliten i kroppen. Jeg har vondt overalt. I går kveld hadde jeg egentlig tenkt å fiske ganske sent i natt, for jeg hadde litt trua. Men jeg måtte gi meg rundt en kvart på 1:1. Da hadde jeg så vondt i leggen, så jeg klarte nesten ikke å gå i elva. Og da har jeg ingenting nede i elva å gjøre. I hvert fall ikke når jeg går alene, uten noe form for redningsutstyr. Et feiltrinn, så kan det gå galt. Man må ha huet med seg når man driver og fisker. Det er veldig viktig. Nå er det bare å sette kursen hjemover til kjæring og barn. Gi den en ordentlig god klem. Og så er det jobb igjen i morgen. Og da skal du ikke se bort fra at den kanskje begynner å planlegge neste tur. Bare følge med litt på elveguiden, og så får du se hva som skjer. Blir det noe action, så tipper jeg skjelvinga kommer ganske fort at igjen. Men alt i alt, en knalltur.
Gutt.